Hei og velkommen tilbake til en helt ny video. I dag er det en helt sinnssyk kisteåpning på Clash Royale og kamp. Dette er da kisteåpningen. Det er den. 5. plass i Bootramp sin turnering. Klankiste 10-10. Gratiskiste, kjempekiste, sølvkiste. Gullkiste, gullkiste. Og så er det dette dekket, ja. Og så kan du kjøpe Goblin Gang hvis jeg vil. Og målet mitt for i dag er å få tak i Goblin Gang, for jeg ikke har den ennå. Så jeg bare begynner med en gang. Sølvkisten får vi 82 gull, 15, 11 nisser. Så går jeg til gratiskiste, 84 gull, et sånn 3 musketærkort, 10 Tesla, en golem. Og så tror jeg skal på denne. Ja, nei, det er faktisk de her jeg begynner med. 247 gull, nissegjeng, endelig, 7 sepp, 26 spinneser, 4 ildsted, og så er det neste gullkiste. 248 gull, 5 nissegjeng, 2 blåserørnisse, 2 rakett, 29 elitebar. Så er det den. 310 gull, 7 redder, en kjempe. Og her på Bootramp sin tunne, hva er egentlig det skal få? Ja, jeg vet ikke hvorfor 15 kort. En sepp, 12 spinneser, 2 bare det. Helt greit. Så skal jeg bort hit, til kjempekisten. Der får 1664 gull, 1 gift, 31 rambuk, jeg bruker ikke rambuk da, og 272 nissegjeng, akkurat det jeg har lyst på. Og så går jeg på klankiste, dette er det jeg skal få. Så da går jeg på 10 til klankiste, forhåpentligvis blir det legendarisk. 26 Tesla, 4 Ice-golem. Ja, det blir legendarisk. Nei. Oh. Ja, jeg mangler vist litt vanlig der. Jeg trodde at det kom til å bli legendarisk, kanskje. Nei. Ja, så for det. Ja. Så skal jeg gå ned på nissegjeng. Jeg kan i hvert fall ikke bruke nissegjeng i denne videoen, men jeg skal ta kamp. Jeg tror det blir 2 kamper. Sånn er jeg recorder fortsatt, og i fjor. Ups, nei. Fjor. Dårlig internett. Krise. Det hadde vært krise hvis det hadde vært dårlig internett. Nå, i en kamp. Fordi alle hater når det er dårlig internett midt i en kamp når vi spiller Clash Royale. Så nå pusher vi han tilbake. Og nå leder vi. For vårt push gjorde det bedre enn hans. Mye bedre enn hans. Og vi får tårnet ned til 163 liv. Det er veldig bra. Og vi spiller da mot Will Vegas fra Helden Town. Jeg tror i hvert fall det er sånn man uttaler navnet hans. Om det er Helden eller Helden. Jeg er usikker på. Ja, der tok en fireball, så var lurt av han. Vi tar en eliksyrpumpe. Pumper opp. Venter bare på at han skal gjøre noe. Sepper kongetårnet hans og sidetårnet hans. Og barbarer. Sånn. Da er det tårnet vekke. Vi var planen hele tiden.
Nei, nå mister vi det tårnet. Men han tok ikke eliksyrpumpen. Som fortsatt kommer til å gi oss... Oi, unnskyld for det. Som fortsatt kommer til å gi oss eliksir. Så nå har vi 2 eliksyrpumper som gir oss eliksir. Han pusher. Vi stopper. Sånn. Det er logg. Det var perfekt timing også. Venter fortsatt. Ta barbarer. Nå kommer vi litt barbarer, tror jeg. Da tok vi det tårnet. Så da vant vi en kamp. Så tar jeg en kamp til for å gjøre videoen litt lengre. Vi tar 30 pokaler og en sølvkiste. Setter sølvkiste på åpning. Så er jeg på kamp. Så nå spiller vi mot Lemon. Fra en klasse som heter Old Driver CR. Eller Lemon, som det egentlig er. Fordi han heter, hvis han er engelsk da, som han antageligvis er. Han er level 10, og vi har flere trofeer enn han. Zapp. Ser ikke bra ut. Vi må få ut en eliksyrpumpe sånn at vi kan pumpe opp. På den siden. Oi. Fytti grisen. For et push. Så vi klarte å stoppe, heldigvis. Bøl kommer til å få slag på tårnet, som er veldig bra. Nei, den setter ned på sjøen. Han tar kjempe. Da tar vi elektrotrollmann. Sånn. Beklager at jeg så stille nå, jeg bare konsentrerer meg veldig. Etter den kampen kommer jeg til å spille mot treneren min. Og til dere som lurer, kanskje noen av dere tror at det er trener Cheddar, fordi han er i legendarisk arena, men jeg vet ikke hvor, jeg har ikke fått den liksom. Dere kan, hvis dere vet hvorfor, bare skriv i kommentarfeltet om jeg må få flere trofeer eller noe, for jeg har veldig lyst til å spille mot trener Cheddar, som det er på engelsk i hvert fall, eller trainer Cheddar på engelsk. For jeg har sett så masse videoer på hvordan man kan klare det, og sånn. Og at det er faktisk litt populært på YouTube å gjøre det. Eller populært på Clash Royale YouTube å gjøre det på Clash Royale på YouTube. Så Royal Giant og sånn. Bare ta skiltene med, for vi må avlede det der. Vi kan ikke miste tår. Oh god. Yes. Heksen hans døde i hvert fall. Electricerd. Stopp. Han. Oi, vi har den som tatt den hjemme.
Da vant vi en kamp til. Og nå skal vi spille mot treneren, som er level 11 og har kort, som er liksom ett level under maks. For han heter Knut. Og jeg har vunnet han flere ganger. Dårlig starting, men jeg har en liten plan. Fordi treneren pleier ikke å ha litt barbarer, så da gjør jeg bare sånn. Det var en feil. Eller feil. Der, ja. Og så går selvfølgelig Electrocution vekk fra ballongen hans, som er level 7. Men vi tar et 3 kroners push med Royal Gianten. Og Executioneren. Så det er en Guards. Hvor skal det bli Royal Giant her? Sånn. Så Skeleton Army. Og da er det tårnet nede. Og vi vinner 3-2 mot treneren, fordi vi lot han pushe oss. Ja, da vant vi mot treneren. Og vi har hatt en bra kyståpning og alt sånt. Vi fikk ikke legendarisk, dessverre. Men tusen hjertelig takk for at dere så på. Abonner hvis dere ikke har gjort det, og ha det bra.